Vi skal nå vise hvordan vi kan lage et regneark for et LP-problem basert på den matematiske LP-modellen vi har laget. Og i den LP-modellen her, som da skal beskrive problemet for klesproduksjon, så har vi altså variablene x1, x2 og så videre. Og det vi skal gjøre i regnearket, det er å lage en kolonne for hver variabel. Vi skal altså ha en kolonne for x1, en kolonne for x2, og så videre. Og så skal vi selvsagt ha en linje for målfunksjonen vår, og en linje for hver av disse 8 restriksjonene som vi har i alt her. Og i regnearket så skal vi ikke skrive inn disse matematiske symbolene her, vi skal kun skrive inn tallene. Slik at i målfunksjonen, så skriver vi i kolonna for x1, der skriver vi inn tallet 30, og i kolonna for x2 skriver vi inn tallet 40, og så videre. Og i første restriksjon, her står det x1 pluss s1. I regnearket skriver vi da et ett-tall, for underforstått så står det jo 1x1 her. Og så skriver vi også 1s1 i kolonna for s1. For underforstått så står det også et ettall her. Hadde det stått minus x1, så måtte vi selvsagt ha skrevet inn minus 1. Så vi skriver altså inn tallene våre, men vi skriver ikke inn symbolene. Og vi skal altså ha en kolonne for hver variabel. Vi skal ha en linje for målfunksjonen, og en linje for hver av restriksjonene. Så skal vi selvsagt ha en kolonne for restriksjonsgrensene våre her nå, tallene 800, 750 og så videre. I tillegg så skal vi putte på en kolonne som beskriver den summen her. Altså beskriver den funksjonen her, 30x1 pluss 40x2 og så videre. Altså som viser beregninga av totalverdien her for målfunksjonen, og her beregner da totalverdien for første restriksjon og så videre. Så vi skal altså ha en egen kolonne for det. Og det har jeg gjort klart i det regnearket her, som altså inneholder kun tallene fra LP-modellen vår. Så jeg har som sagt laget en kolonne for hver variabel. Kolonne C her er nå kolonna for x1, kolonne D er kolonna for x2, og så videre. Og så har jeg da i linja for profitten, for eksempel, skrevet inn koeffisientene fra målfunksjonen. Så har jeg skrevet inn koeffisientene for hver av restriksjonene våre her nede. Og vi har altså en kolonne for hver av variablene. Vi har en kolonne for høyre siden på restriksjonene våre. Og så har jeg satt av en kolonne som jeg har kalt for totaler, som da skal beregne totalverdien. For eksempel så skal vi beregne totalprofitt, som da er lik profitten ganger med de ukjente mengdeverdiene. Og dem har jeg reservert egne celler for her. Jeg lager en linje som jeg har kalt for mengde, og i dette tilfellet så vil da celle C3 være reservert for mengden for x1. Neste her, celle D3, vil da være reservert mengden for x2 og så videre. Så her er da de ukjente verdiene på beslutningsvariablene, som vi skal la solver senere få bestemme verdien på. Og når vi nå skal beregne totalprofitt, som da skal beregnes i totalkolonna her, i linja for profitt, så skal vi bruke den velkjente formelen vår, sumprodukt, som vi skriver lik. Og da ser vi etter hvert som vi skriver at det kommer et forslag til navnet på formelen, og da kan vi bare dobbeltklikke her, så vil Excel automatisk skrive navnet her på formelen. Da slipper vi å skrive feil, for eksempel. Og det skal altså være produktet av mengden som skal ganges med profitten.
den referansen til mengde her, den vil jeg nå låse, for at den formelen her kan vi bruke igjen i restriksjonene våre også. Og for å låse referansene så bruker vi tasten F4. Hvis vi nå trykker på F4, så ser vi at Excel har puttet på dollartegn både foran kolonnene her og foran linje nummer 3. Så vi har altså laget en absolutt referanse til disse cellene her, både linjevis og kolonnevis. Hvis du trykker på F4 en gang til, så ser vi at referansen til kolonnene er forsvunnet. Det er ingen absolutt referanse her lenger. Dollartegnene forsvant foran kolonnene, men linje nummer 3 fortsatt er låst ved hjelp av disse absolutte referansene, symbolisert med dollartegnet foran. Hvis du trykker på F4 enda en gang, så bytter vi om. Nå er det kolonnene som er absolutt låst, mens linje nummer 3 er nå ikke lenger låst. Det blir en relativ referanse som ikke er låst lenger. Trykker på F4 enda en gang, så fjernes alle absolutte referanser. Og trykker på F4 enda en gang, så får vi altså låst begge deler, både linje og kolonne. Og sånn kan vi da fortsette å trykke på F4 til vi får låst hvilke kolonner og linjer som vi da ønsker å låse. Så i dette tilfellet har jeg da låst både linje- og kolonnereferansene for mengde. Og mengden skal altså ganges med profitten, og da må jeg angi med et semikolon at vi nå skal angi neste argument i formelen. Og neste argument, det var altså profitten her. Da ser vi at jeg har ingen absolutte referanser til linje 4, slik at den formelen her bare låser referansen til mengde, men ikke låser referansen til profit. Så den formelen her vil nå beregne totalprofitten. Det blir på en måte pris ganger mengde. Vi kan teste at denne regner riktig. Hvis vi putter inn en verdi for mengden x1 ganger 10 enheter der, da ser vi at profitten blir 300, altså 10 ganger 30. Så det er den formelen her for totalprofitt. Men ettersom vi nå har låst referansen til mengde her oppe, så kan vi bruke samme formel også på de restriksjonene som kommer under her. Og da kan vi for eksempel ta copy her, kopiere den, og så velge de cellene den skal limes inn i, og høyreklikke igjen og velge paste, og får da limt inn formelen. Og vi kan for eksempel sjekke restriksjonssying her. Da ser vi at referansen som var låst til mengde, den er fortsatt låst til mengde, mens det som vi i utgangspunktet hadde en referanse til profitten på linje 4, da vi først skrev formelen, den er nå blitt til en referanse sying på linje 12, for at formelen nå er limt inn på linje 12. Så da ser vi at de relative referansene har flyttet seg avhengig av hvor vi har kopiert inn formelen, mens de absolutte referansene ikke har flyttet seg. De refererer fortsatt til mengde. Så da har vi ved hjelp av en enkel formel fått gjort alle beregningene som skal til i regnearket vårt. Vi kan gjerne markere disse cellene som er beslutningsvariablene våre. Jeg bruker ofte å gi dem en egen farge her, og med bold, feit skrift. Og her har jeg også skyggelagt litt i bakgrunnen for å markere at dette her er celler som er spesielle. På samme måte angir jeg målfunksjonen med en egen farge. Her rødt og med feit type. Og venstresiden på restriksjonene, som vi nå nettopp har beregnet med formlene våre, angis med annen farge igjen, så de har jeg nå angitt med grønt her. Og da begynner vi å bli klar for å beskrive problemet for Solver. Da går vi til Analytics Solver Platform, klikker på modell for å få fram modellfanen, og så utvider vi optimiseringsbiten i Solver her, for vi skal jo finne optimalløsningen vår. Første punktet er målfunksjonen Objective.
Og målfunksjonen er altså total profit. Markerer vi den cella, klikker på objektiv og på det grønne plusstegnet her for å legge til målfunksjonen. Og da ser vi at solver nå sier at cella K4 skal maksimeres. Hvis den skulle minimeres, så kunne vi klikke på i solver her borte for objektiv. Da ser vi at det dukker opp her nede, objektiv, address K4, og så står det maximize. Hvis vi ønsker å minimere, så kunne vi altså klikke her og endre til minimize hvis vi ville. Men vi skal altså beholde maximize. Neste som er listet opp i solver her er variables. Vi må altså angi hva som er beslutningsvariablene. Og det var altså disse cellene her for mengde. Markerer vi de cellene der og går hit bort til variables og klikker på pluss for å legge til. Og da ser vi at solver nå har angitt at celle C3 til J3 er beslutningsvariablene. Og det neste som dukker opp er constraints. Og da må vi skille mellom de ulike restriksjonstyperne. De første restriksjonene her, hvis vi går på modellen vår, så husker vi at de første restriksjonene var likhetsrestriksjoner her. Og da må vi selvsagt angi dem som likhetsrestriksjoner, så det var altså disse produktene våre her, som var angitt med likhetsrestriksjoner. Vi markerer venstresiden på de fire likhetsrestriksjonene, går på constraints og trykker på pluss. Og der ser vi at default-verdien er mindre lik, mens vi altså i dette tilfellet skulle ha en likhetsrestriksjon. Nå har vi da venstresiden på restriksjonene, de skal altså være lik høyresiden, og da må vi angi de fire høyresiden her. Altså L6 til L9 skal være lik K6 til K9. Og så kan vi trykke på add her for å legge til flere restriksjoner. Og da er det kapasitetsrestriksjonene som er den neste. Det er da venstresiden på disse fire avdelingene våre. Her har vi beregnet total tidsforbruk. Og det må være mindre eller lik kapasitetene våre som er i kolonne L. Og så trykker vi på OK. Og da ser vi her borte at solver nå har spesifisert to typer restriksjoner, K10 til K13, det var de siste vi angav, de skal være mindre lik L10 til L13. Da har vi angitt disse fire restriksjonene der. Og så her står det K6 til K9 skal være lik L6 til L9. Det var da disse fire første restriksjonene. Så har vi selvsagt ikke negativitetsbetingelsene våre. Og enkleste måten å angi dem på, det er å gå på engine-fanen her borte. Vi skal vanligvis bruke standard LP-solveren vår, så vi kan velge standard LP-engine. Vi kan selvsagt trykke på automatically select engine her, som er vanligvis i default, og da vil solver automatisk velge den beste løsningsmotoren. Men det som er viktig her, det er altså assume non-negativ. Hvis vi angir den til true her, så har vi nå angitt ikke-negativitetsbetingelsene våre. Og da er vi klar til å løse regnearket vårt og LP-modellen. Så hvis vi nå trykker på den grønne pilen her, solve, så får vi altså løsningen vår. Vil si vi får et bittelite negativt tall her. Her står det 1,14 E minus E13, som betyr altså at dette tallet her er 1,1 ganger med 10 opphøyd i minus 13, som igjen betyr at vi nå skal flytte desimaltallet her 13 ganger, slik at dette blir 0,0000, og så videre. Så dette er i praksis tallet 0. Da. Så, og hvis vi ønsker å spesifisere at det er et veldig lite tall her, så kan vi gå inn på home her og angi hvor mange desimaler vi vil ha, for eksempel. Ja, si at vi skal ha et nummerformat med to desimaler, og da ser vi at tallet blir skrevet ut som 0. Så dette her er altså løsningen vår.
Vi skal produsere 800 av X1, 750 av X2, 387,5 av X3 og 500 av X4. Hvis vi sammenligner med etterspørselen vår, så ser vi at dette her er lik etterspørselen med unntak av X3. Der har vi produsert 387,5, mens etterspørselen, X3 var buksa her, der var etterspørselen 600, og det betyr altså at det er 212,5 uleverte buksa. Men vi ser at vi har ikke syingskapasitet nok til å produsere mer, for vi har brukt opp all kapasiteten i syingsavdelingen vår. De øvrige avdelingene ser vi at vi har ledig tid. Men det er altså syingsavdelingen her som gjør at vi ikke er i stand til å levere nok av alle produktene. Og det maksimale vi kan da oppnå er et dekningsbidrag på 64.625, når vi da har måttet betalt 10 kroner for hver bukse vi ikke hadde levert. For disse kostnadene her var jo da kostnadene ved å ikke dekke etterspørselen. Så nettoprofitten blir altså 64.625. Poenget med den LP-modellen her, og den layouten her, er at det er en tro kopi av den matematiske LP-modellen vår. Dette her er altså en ren avskrift av den matematiske LP-modellen vi hadde som utgangspunkt. Vi har rett og slett bare skrevet av tallene som står her, og puttet inn i regnearket vårt. Og det kan vi alltid gjøre. Vi kan alltid lage et regneark som er en tro kopi av LP-modellen vår. Så vi trenger altså ikke være kreative og finne på noe voldsomt flott layout for å løse LP-modellen vår. Har vi greid å lage en matematisk formulering, sånn som det her, så kan regnearket vårt alltid være en blå kopi av LP-modellen. Og det fine er at vi trenger bare én formel. Den formelen her, for å beregne målfunksjonen, den er brukt også for å beregne restriksjonene våre. Så det regnearket her er det enklest tenkelige. Det er bare én formel. Vi skal nå vise hvordan vi kan lage en alternativ layout av regnearket vårt for å modellere dette produksjonsplanleggingsproblemet for klesproduksjon. Og det vi skal gjøre nå, det er å basere regnearket vårt på den problembeskrivelsen og den datapresentasjonen som er gitt i problembeskrivelsen. Så vi skal rett og slett bare kopiere den teksten og den datatabellen som står her, og lime den inn i et regneark. Og da tar vi paste special her. Det som står her nå, det er jo rett og slett en kopi av den PowerPoint-presentasjonen som er limt inn i regnearket. Og vi skal nå lage et regneark som avviker ganske kraftig fra det regnearket vi laget basert på selve LP-modellen. Der laget vi et regneark som rett og slett var en blå kopi av den matematiske LP-modellen vår. Men den presentasjonen er jo ikke så veldig lik problembeskrivelsen vår som vi hadde. Så nå skal vi da vise at vi kan lage en alternativ layout som da tar utgangspunkt i datatabellen vår og den presentasjonen som var gjort der. Her har vi et lite problem når det gjelder en del av dataen vår. Disse tallene her ser vi er plutselig venstrestilt til forskjell fra vanlige siffer i Excel, som da normalt høyrestille alle tall. Og at disse her er venstrestilt viser rett og slett at Excel oppfatter dette her som tekst, for all tekst blir venstrestilt. Og det skyldes at vi har komma og bindestek her for å indikere at dette er et
beløp og ikke en enhet eller en mengde, for eksempel. Så det vi må gjøre, det er å konvertere dette her til tall og ikke til tekst. Og da skal jeg benytte meg av replace-funksjonen i Excel. Og det vi skal erstatte, det er altså komma og minustegn eller bindestrek, og erstatte bare med et komma. Så trykker på replace all. Her står det at Word eller Excel kunne ikke finnes av tallene her, så vi får prøve en gang til. Vi går og markerer det her. Select, replace. Skal vi se. Komma og minustegn. Og så prøver vi replace all. Der fikk vi det godkjent. Excel har erstattet disse tegnene, slik at vi nå har fått gjort om tekst til tall. Og da kan vi begynne å organisere dataen våre slik som vi ønsker. Jeg bruker vanligvis å ha dataen for mengde øverst, og mengdetallene våre er jo etterspørselen her. Så det jeg skal gjøre nå, det er rett og slett å putte på noen nye linjer øverst. Markere for eksempel linje 2, og så si insert. Så trykker på Ctrl Y for å gjenta siste kommando. Så putter jeg på fire nye linjer her. Og så vil jeg da ha etterspørselen. Ja, jeg kan ta med de øvre her også for kronebeløpene. Vil vi gjerne ha med som målfunksjon øverst. Fortsatt så vil jeg organisere dette litt annerledes. Jeg vil for eksempel ha med teksten for produktene her også øverst. Så jeg skal putte på en ny linje over her. Og ta med den teksten opp dit. Bare drar den, og så holder jeg nede kontrolltasten før jeg slipper. Dermed så får jeg en kopi, og ikke bare flytte verdien. Sånn som det der. Her er som sagt etterspørselen i stykk. Du vil høyrestille teksten der også, og gjerne få kolonnebredda tilpasset bredden på teksten. Så markerer vi da kolonna, og flytte markøren mellom kolonne B og C og dobbeltklikke, og dermed så vil Excel automatisk tilpasse kolonnebredden. Her ønsker jeg nå å ta med mengdene våre. Her har vi etterspørselen, og jeg vil putte på en kolonne for den mengden vi produserer, og eventuelt den mengden som er ulevert. Så jeg skal putte på to nye kolonner her, eller to nye linjer. Da er det insert. Tar to ganger til, så får jeg litt ekstra rom her. Og i tillegg til etterspørselen så skal vi altså ha produsert og ulevert. Det betyr at disse fire cellene her skal nå angi X1, X2, X3 og X4, som altså mengden produsert av parkas, dynejakker, bukser og handsker. Mens disse fire cellene under blir da tilsvarende mengdene som er ulevert. Og i tillegg så har jeg altså flyttet kronebeløpene hit opp. Og vi skal nå beregne total dekningsbidrag og total kostnad ulevert. Og nettokostnaden. Da vil jeg putte på enda en ny linje her, så jeg tar velger den her, høyreklikker og velger insert og får da en ny linje. Da skal vi beregne nettoen her. I LP-modellen vår så trenger vi en kolonne for totalverdiene. Og det skal jeg putte på her, så jeg markerer kolonne G, høyreklikker og så tar jeg insert og får da en ny kolonne. Som vi da kaller for totalt. Og den vil jeg også, teksten vil jeg også ha med her nede, så jeg bare drar den hit ned og holder ned kontrolltasten og får en kopi. Mens dette her
er da kapasiteten i timer. Skriv kapasitet der, for eksempel. Da begynner layouten av regnearket å bli ganske komplett. Vi ser at tekstene her har ulik bredde, og vi vil kanskje ha disse kolonnene like brede som den bredeste her. Så hvis de dobbeltklikker her, så får de den slik at den tilpasser teksten. Og hvis de høyreklikker her, så ser de på column width at den er 9,57. Så hvis de nå sier at alle kolonnene her skal være 9,6, for eksempel markere kolonnene, høyreklikke, og si column width, så skriver vi 9,6, så blir alle kolonnene like brede, og da ser det litt ryddigere ut. Hvis de vil formatere det her, så markerer jeg de headingene her som kanskje skal formateres. Velger for eksempel høyrestilling, og velger bold, og så kan jeg ta en sånn spesiell med en tjukk understrekning for eksempel. Så da har vi fått laget til headingene våre for så to tabeller. Da begynner vi å bli klar for å gjøre beregninger og lage formlene våre. Som sagt skal vi her ha mengden produsert, og her er mengden ulevert. Dekningsbidraget får vi jo for den mengden som er produsert. Så her kan vi beregne totalt dekningsbidrag. Sum produkt. Og da tar vi mengden som er produsert, låser den referansen der, for de skal benytte den formelen senere, og ganger med dekningsbidraget for de enhetene som da blir levert. Dette her vil nå være totalt dekningsbidrag for de produktene som er levert. Vi kopierer den her og limer den inn for avdelingene våre, og så tar jeg paste, og får da også beregnet total tidsforbruk av ressursene våre i dette tilfellet her. Nå ser vi at de tar mengden produsert fra linje 4, og multipliserer for eksempel i linje 15, som er da koeffisientene for tidsforbruk i pakkeavdelingen. På den måten så får de da beregnet total tida som går med til pakking. Så dette her blir da venstre siden på restriksjonene. Så markerer jeg for eksempel med grønt. Her har jeg beregnet totalt dekningsbidrag for de produktene som blir levert. Hvis de kopierer den formelen ved å bare dra ned i når markøren blitt et plusstegn i ruta her, drar den ned i cella under, så har vi nå fått en litt feil referanse, for vi tar og multipliserer det som er produsert med kostnaden for ulevert, mens vi jo burde ha multiplisert med mengden for ulevert. Men det er raskt å endre på, vi bare tar markøren og flytter opp i de cellene som er for produsert her, og flytter den ned til linja for ulevert. Dermed så har vi justert den formen her, slik at vi her får dekningsbidraget for produktene, multipliserer med mengden som er produsert, mens kostnaden ulevert blir multiplisert med mengden ulevert. Da kan vi beregne nettostørrelsen her, som da er lik totalt dekningsbidrag minus kostnaden for det som er ulevert. Og dette vil nå være målfunksjonen vår. Den kan vi markere spesielt med rødt for eksempel, og bold, og gjerne også med en egen dobbelt understrekning for eksempel. Så her har vi målfunksjonen vår som skal maksimeres. Hvis disse cellene her angir det som er produsert, så vil jo mengden ulevert være lik etterspørselen minus det som er produsert. Så vi kan skrive ulevert her som lik etterspørselen minus produsert.
Og hvis vi ikke har produsert noe som helst, så blir jo total etterspørselen lik den uleverte mengden her. I den forrige LP-modellen vår, så hadde vi egne variabler for ulevert, slik at dette her var en størrelse som solver skulle bestemme verdien på. I dette regnearket så har vi nå definert den som en formel som allerede er bestemt, og den er kun avhengig av disse cellene her. Så nå i dette regnearket så skal vi la solver kun bestemme produksjonsmengden, og så lar vi Excel da automatisk beregne mengden som er ulevert. Men vi må nå passe på å sette på restriksjoner for mengden ulevert. Så dette her må bli en restriksjon som vi markerer med for eksempel grønt, på slik med de andre restriksjonene. Hvis vi for eksempel produserer 900 stykk her, så får vi en negativ mengde ulevert, og det er jo ikke mulig. Så vi må senere, når vi skal spesifisere regnearket og solvermodellen, må vi legge inn en restriksjon om at disse verdiene her for ulevert ikke kan bli negative. Så det må vi huske på å putte på som en betingelse i solver. Og da begynner vi å bli klar for solver. Så da velger vi Analytics Solver Platform. Der kommer modellen vår opp, og vi utvider da optimization-biten. Første punktet er målfunksjonen vår, objektiv, som var da nettoprofitten her. Den skal altså maksimeres, så vi markerer cella G9 i dette tilfellet. Klikker på objektiv, og så klikker vi på pluss for å legge til. Da ser vi at cellen G9 nå er målfunksjonen vår som skal maksimeres. Neste trinn er variablene, og det er altså mengden produsert her. Det bør vi kanskje også markere spesielt, så vi skal ta og angi dem med en egen farge. Blått og bold, og kanskje også med en litt uthevet bakgrunn her. Så da har vi fått markert tydelig hva som er beslutningsvariablene i regnearket. Går bort til solver her, klikker på variables og pluss, og får da markert at C4 til F4 er beslutningsvariablene. Og neste trinn i solver her er å angi restriksjonene. Da må vi først huske på å spesifisere at det er umulig å ha negative uleverte mengder her. Så vi på constraints her trykker på pluss. Og si at disse her skal nå være større eller lik 0. Så trykker vi på add og markerer de øvrige restriksjonene for disse fire avdelingene våre. Venstre side på restriksjonene, som angir nå totalt tidsforbruk, må være mindre eller lik den totale kapasiteten, som er i lista opp i kolonne H her. Og trykker på OK, og da har vi fått angitt restriksjonene våre. Det neste som gjenstår, det er å spesifisere at disse beslutningsvariablene her ikke kan bli negative. Og da går vi på engine her og angir assume non-negativ. Disse ikke-negativitetsrestriksjonene her gjelder kun for de cellene som er angitt som variabler, altså C4 til F4, som vi nå har spesifisert. Og de gjelder ikke for eksempel linja under. Så da måtte vi angi dem spesifikt som en ikke-negativitetsbetingelse. Angi dem som en egen restriksjon, rett og slett. Men da er vi klar for å løse problemet vårt. Og trykker på solve. Og får selvsagt akkurat samme løsning som i sted. At maksimalt resultat er 64.625. Vi produserer akkurat like etterspørselen når det gjelder parkas, dynejakke og handsker. Mens buksa, som da var X3, der har vi en produksjon på 387,5, og det betyr at det er 212,5 bukser som er ulevert. Og igjen da, så ser vi at vi har
ledig kapasitet med unntak av i syingsavdelinga. Der har vi brukt opp all kapasiteten vår. Poenget her er at vi nå har laget layout av et regneark som er da basert på organiseringen rundt dataene våre. Dette her er altså en layout som er basert på datatabeller som vi startet med i utgangspunktet som en problembeskrivelse, og så har vi organisert regnearket rundt datatabellene. Det er også ofte en effektiv måte å organisere regnearkene på, rett og slett av utgangspunkt i datatabellene, eller den oversikten vi har over dataen våre. Organisere dataen fornuftig, og så bygge regnearket rundt det. Men det krever av og til litt kreativitet. For en leser av regnearket så vil nok dette her fremstå forholdsvis oversiktlig, og sannsynligvis mer oversiktlig enn den layouten som vi hadde, som var basert på den matematiske LP-modellen vår. Den LP-modellen her er en avskrift nærmest av den matematiske LP-modellen, mens dette her er da en LP-formulering som er basert på datatabellen vår, og som kanskje gir en bedre oversikt over problemet, fordi at vi nå har fått presentert variablene forholdsvis oversiktlig da, og vi har fått presentert de økonomiske konsekvensene også rimelig detaljert. Så vi ser at det finnes mange måter å organisere et regneark på for å løse akkurat samme problem. Og vi står veldig fritt når det gjelder regneark og lineær programmering.